Da har vi gleden av å ønske hjertelig velkommen til Lillehammer og den tredje utgaven av Ungdomslekene. Særforbundsalliansen, de samler sine 15 idretter til dyst denne helgen, og en rekke barn skal også få prøve seg i de forskjellige idrettene. Aller først skal vi få en liten prat med generalsekretær i Badmintonforbundet, Espen Larsen. Her blir det veldig mange forskjellige idretter. Det blir klatring, bordtennis, badminton, basketball, biljard, boksing, bowling, skyting. Så vi er mange idretter samlet her på Lillehammer denne helga. Hva er formålet ellers da, for å samle så mange idretter på én plass? Det er først og fremst for å få vist fram idrettene, og vi får jo mye mer oppmerksomhet når vi har idrettene her samlet i konkurranseform enn vi ville ha fått hvis vi hadde gjennomført det hver for oss. Og så treffer utøverne andre utøvere fra andre idretter, og de får også se andre idretter live i konkurransesammenheng på eget aldersnivå. Store prestasjoner og mye idrettsglede med andre ord. Ja, det er det, og det er morsomt å se, og jeg får veldig positive tilbakemeldinger allerede nå på hvordan det fungerer, så det er veldig fint å høre. Før lekene kom ordentlig i gang, så fikk altså barn fra Lillehammer-regionen lov til å prøve seg i de forskjellige idrettene, deriblant boksing da, som vi ser i bildet her. Men en annen person kastet også glans over idrettsarrangementet, det var Marcus Bailey, som også hadde gleden av å åpne selve lekene. Jeg synes det er gøy at de spør om at jeg kan dra det i gang. Fordi jeg er ikke så veldig atletisk av meg. Sommerkroppen er ikke på plass. Men det var kult å få prøvd seg og liksom få se liksom hvilke sport det er og hvordan folk er gira. Og det var jo helt baluba i går, så det var kjempegøy. Seriøse leker har også som regel et nydelig åpningsshow, og ungdomslekene var intet unntak i år. Ledet av Marcus Bailey, men vi fikk også gleden av å se opptredener fra unge utøvere, i tillegg til opptredener fra idolartistene Veronica Andersen og ikke minst Martha Elise Bøshaugen. Men det er ikke bare åpningsshow dette skal dreie seg om. I løpet av fire programmer skal vi gi dere høydepunktene fra to flotte dager på Lillehammer med idretter som boksing og badminton, da, men vi har også mye, mye mer. I dette første programmet skal vi ha fokus på bordtennis og klatring, og vi begynner med regionsturneringen i bordtennis. Stor prestisje når regionene møtes da, til å kjempe om hvem som er best. Vi går rett inn i det som i utgangspunktet er en finale her i Jenter 13. Vi har da region Øst 1 mot Midt. Og det er Hanna Hovden fra region Øst 1, og hun møter da Evelyn Thorvik fra Midt. Ja, som vi ser av resultatet her nå, så er vi altså midt inne i en matchball, så her kan ting bli avgjort, Magnus. Ja, Hovden tar en timeout her nå, for nå er det jo veldig prekært da, for tar Thorvik dette poenget, så er det 2-2 sammenlagt mellom midt og øst. Så spenningen er jo å ta og føle på her. Ja, og det er Hovden som starter med serven, så her får vi se da hvordan resultatet blir. Det var siste poenget det til Evelyn Thorvik da, som tar denne kampen, som gjør at det da blir en siste og femte avgjørende kamp i denne klassen. Ja, og den kampen den ble vunnet av Øst 1, og det betyr at de vant sammenlagt 3-2. Vi er da inne blant gutta, som ble da en ren finale mellom Midt- og Vestregionen. Det er jo et turneringsspill de spiller her, men det var Midt- og Vestregionen som var best i denne klassen, og da endte det faktisk til slutt da opp som en ren finale, denne kampen her da. Vi er altså inne i siste sett i denne finalen. Det står altså da 2-2 mellom Sørheim og Egenberg. Dette her er duket for en meget spennende avslutning, men før det så skal vi bli kjent med en talentfull jente som heter Rikke Valgård Skotte. Hei, jeg heter Rikke Skotte, jeg kommer fra Nesodden, jeg er 15 år, og jeg driver med bordtennis. Hittil så er vel kanskje det beste jeg ble tatt ut til da, i sommer, da spilte jeg EM med landslaget.
Og før det så spilte vi nordeuropeisk eller og baltisk mesterskap, og der vant jeg og lagene mine lag, så det er kanskje den største presentasjonen jeg har gjort da. Spillermessig på en måte så ser jeg opp til en spiller som heter Linda Bergstrøm. Hun har samme spillestil som meg da, for jeg spiller såkalt defensivt. Og ja, jeg ser opp til når jeg har sett, ser mye på henne spille som på YouTube og kamper og sånne ting, og prøver å lære da hva hun gjør og se på henne. Jeg skal begynne på NTG nå etter sommeren, og da har jeg som langsiktig mål på en måte at jeg, eller det er kanskje ikke langsiktig, men jeg skal ha lyst til å være så god når jeg er ferdig på NTG, at jeg kan flytte til utlandet og spille i en bra klubb og trene der, og så kan jeg samtidig gå på skole da, på en måte. Så liksom kunne kombinere skole og motvis. Og så har jeg også lyst til å spille aktivt på seniorlandslaget. Selvfølgelig så er det mamma og pappa som på en måte er den på en måte største heiagjengen, fordi de støtter meg hjemme, de støtter meg på skolen, de støtter meg til bort, de støtter meg når det gjelder alt. Når det kommer til turneringer, så sitter de på tribunen, så da blir det mer over til lagkameraten min, da, som står der og er heiagjengen min når jeg spiller. Og så er jeg selvfølgelig heiagjengen deres når de spiller, for å liksom for å gjøre at de kan spille best mulig, da. Også at de holder seg positive og ja. Det er både taktisk, du må tenke mye, og så er det hurtighet, da. Så du må liksom du jobber med veldig mange deler av kroppen, da, på en måte samtidig. Så det er ikke sånn at du bare ja, du flytter beina veldig fort, og du må tenke fort, for du må gjøre avgjørelser på liksom en veldig, veldig kort tid hvor du skal legge ballen. Så det er veldig morsomt å spille bortenist når du på en måte vet hva du skal gjøre, når du har en taktikk, når du føler at du får gjort det du ønsker å gjøre, da. Som vi ser da, så er det Region Vest og Egenberg som har tatt føringen i denne finalen, og nå er det en liten og kanskje viktig timeout. Litt krise for Region Midt her. En 2-7-ledelse til Vest er jo tøft å hente inn da, når vi bare skal opp til 11 poeng. Ja, det er altså kun 4 poeng for Egenberg da, som hindrer han og deres lag da til å ta denne gullmedaljen. Det kan jo være at et lite avbrekk som dette her kan da skifte balansen litt grann da, og at det er Sørheim som nå plutselig har muligheten da til å kunne hente dette inn. Ja, vi kan vel trygt si at det er Vest som seiler opp som den store favoritten her nå. En kjempeduell her, og det er jo faktisk Midt da som tar et viktig poeng her. Ja, viktig det, og det er kanskje var det riktig av dem å ta denne lille timeouten. Og nå er det Vest og Egenberg som server. Og der kom det enda et poeng nå til Sigurd Sørheim. Ja, 2 raske poeng nå på de 2 siste ballvekslingene. Da er det jo plutselig ja, det er skikkelig game on igjen her nå. Det kan nok være at spenningen stiger og nervene stiger her, men nå går altså Egenberg opp til 8-4. Viktig poeng der for Gard Egenberg å få skiftet litt på balansen her i kampen igjen. Ja, 3 poeng til nå, så er førsteplassen et faktum for Region Vest. Spente lagkamerater da, som har lagt grunnlaget til denne spennende finalen. Ja, nå ser vi at det har blitt 5-8. Ja, der går det til 9-5 da, i favør Region Vest. Nå er det kun 2 poeng, og vi nærmer oss matchball. Gard Egenberg server nå for Vest. Vi ser om vi kan få denne matchballen da. Å, der kommer den! Ja, nå er det en ball igjen som kan sørge for at det er Region Vest som vinner dette her. En ball skal altså da avgjøre hele denne turneringen da. Som det har jo vært veldig mange kamper gjennom hele helgen. Egenberg server, og hva er det som skjer her? Han tror vel kanskje at den er ute? Ja, Sørheim trodde den var ute, men Egenberg fikk det poenget, og da er det hele over da. Da er det hele over. Det betyr at Region Vest vinner 2-3 sammenlagt, og vinner også turneringen. Gard Egenberg, Region Vest stikker av med seieren, og det er du som står for siste matchen her, og det ble et drama. Ja, det var utrolig jevnt. Det blir ofte det når de to beste regionene møtes, og det var utrolig gøy å ta det inn, spesielt i avgjørende sett.
Fortell litt om hvordan du opplevde det, og hvor falt egentlig avgjørelsen her? Nei, altså, det var jo jevnt fra starten. Jeg tok første set, og så tok jeg andre, og det var jevnt gjennom hele kampen. Men jeg følte jeg hadde et bra tak gjennom hele kampen, og jeg var selvsikker. Hvor mye betyr en seier her for regionen, og det er ungdomsleken og alt? Ja, det er utrolig gøy å kunne ta med hjem et gull til regionen vår, Region Vest, som ikke alltid er den beste når det kommer til bordtennis, men i dag og denne helgen så har vi prestert veldig bra. Og gratulerer til dere alle sammen. Tusen hjertelig takk. Ser vi da på oppsummeringen, så var det Vest som vant gutter 17 og gutter 15. Øst vant faktisk resten, inkludert jenteklassene. En meget fornøyd gjeng da fra Vest her oppsummerer vel litt hvordan denne turneringen har vært. Fra bordtennis så går vi over til klatring, og det var faktisk 60 deltakere som stilte til start denne helgen, og hvor flest faktisk var jenter. Vi skal starte med gutta. Arne Faresveit fra Sogndal, den vi har her oppe i veggen nå. Jeg har kommet et godt stykke allerede, har vært ute i rett over 2 minutter, så ligger jo godt an. Ja, Arne hadde en litt dårlig første kvalifisering, lå på 6. plass der, men andre kvalifisering, der kom han helt til toppen og klatret oppover da også på resultatlistene. Farestveit, han kom jo fra en klatrefamilie og har jo en bror blant annet av Anders Farestveit som klarte å klatre grad 9 i en alder av 15 år, mens Arne han har klart 9 minus i en alder av 14 år. Så får vi se da hvem som blir den beste klatreren i familien. Arne er så å si helt oppe på toppen av denne veggen nå, så det her blir en ny ledertid og får vel da ta plassen i hot seat da. Ja, får 100 poeng her i finalen også. Neste klatrer i veggen er Bastian Asbjell Hegseth fra Orkla. Han hadde en litt kjedelig første kvalik, men kom seg helt til toppen i andre kvalik og ga seg selv da et godt utgangspunkt før finalen. Men der var det slutt etter bare et minutt der for Bastian. Han var ikke helt fornøyd med det. Nei, til slutt så ble det en 8. plass på klatreren da fra Orkla. Inne i veggen her da med Theodor Kirkebø fra Kolsås. Ja, det er vel kanskje ikke den aller største klatreren vi har i veggen her. Han er ikke den største av vekst, men han er jo en smidig liten kar. Det er nok litt forskjell da på spesielt da rekkevidde da, fra de forskjellige klatrerne i disse yngre klassene. Ja, ryker her dessverre, men han kom seg hele veien til toppen i andre kvalik, men i finalen så endte han til slutt på en 4. plass. Vi ser fortsatt Arne Farestveit i hot seat, og mens Ørjan Rødland Våge skal klatre i veggen, skal vi bli kjent med en av de store favorittene, Christian Grigson Eian fra Oslo Klatreklubb. Hei, jeg heter Christian Grigson Eian. Jeg er 15 år gammel, kommer fra Oslo og driver med klatring. Den beste klatreopplevelsen jeg har hatt må nok ha vært nordisk mesterskap i 2016. Det var fordi da følte jeg at jeg klatret veldig bra, og at jeg på en måte følte at jeg fikk vist det jeg kunne da. For jeg veldig, eller ofte så klatrer jeg ikke like bra i konkurranse som det jeg gjør på trening. Så det var helt klart den beste opplevelsen jeg hadde, selv om jeg ikke vant da. Mitt forbilde som rent klatremessig er den slovenske klatreren Domen Skofidž. Han er mitt forbilde fordi jeg synes han har en veldig kul stil, eller klatrestil, som ligner litt på min. Og så vant han World Cupen sammenlagt i fjor. Min største heia-gjeng, det er mamma og pappa og søsteren min. De som støtter meg mest, både praktisk og økonomisk. Så det er min største heia-gjeng. Mitt mål, det er å bli verdens beste klatrer på juniornivå og juniorverdensmester.
Og så har jeg egentlig ikke tenkt så mye på om jeg skal fortsette etter det. Det er jeg litt sånn usikker på. Så det må jeg nesten ta litt sånn etter hvert. Jeg har fortsatt lenge igjen som junior. Klatring for meg, det er styrke og teknikk. Og det som fascinerer meg mest med sporten, det er måten man trener på. Alle de forskjellige treningsmetodene man bruker. Det var Christian, og vi skal få se på hans finale litt senere. Men nå skal vi snakke litt om Ørjan. Ja, han har vært ganske lenge oppe i veggen her nå, så begynner nok å kjenne. Men han har kommet langt oppover, så det blir spennende om han også da kan komme seg helt til topps da, som Arne Farestveit. Ja, 4 minutter nå, det må tære på kreftene. Han får nok et feste oppover her nå, så 4-10, ja, da er det nok mye syre i de armene. Ja, der slipper han, og det ble allikevel, selv om han brukte lang tid, så ble det en fin bronseplass da på Ørjan Rødland Våge. Og da har vi ja vårt talent Christian Grigson Eian i veggen, og han gjorde det bra i kvalifiseringen, Fredrik. Ja, han klarte å komme til toppen både i første kvalifisering og i andre kvalifisering, og det ser ut som han har grei kontroll her. Da er det jo ganske lett klatring oppover her, ser det vel ut til. Det var vel ganske kontrollen da, når han har jo vært oppover veggen. Det er jo en annen rute nå selvfølgelig, ja, men han har jo bevist at han er en av de bedre klatrerne her. Ja, han har jo mål da om å bli juniorverdensmester, som vi hørte i intervjuet. Da er det greit å gjøre det godt i konkurranser som dette her også. Og fortsatt så har han grei kontroll på det. Nå har vi kommet godt over minuttet. Ja, kommet seg et godt stykke opp i veggen også da, så det ser jo ganske bra ut dette her foreløpig for Christian. Det er noen kjente rutesettere som har satt løypa denne helgen. Martin Mobråten og Kenneth Elvegård. De sa faktisk i etterkant at de gjerne skulle ha satt jentenes løype litt vanskeligere. Men det ser jo i hvert fall ut som gutta har sitt og strime oppover her. Christian, nei! Å, der slipper han, og han er ganske oppgitt nå, Christian. Hva var det som skjedde der da? Å, se, han er lei seg. Dette her var den store favoritten altså, og vi ser foten, venstre fot, den sklir. Det er jo sånn som skjer det. Det er jo ikke rare takene de har her, så det er tøft dette her for Christian selvfølgelig. Ja, kjedelig det, men det betyr da at Arne Farestveit tar seieren. Arne Farestveit, du tar din første Norgescup-seier her under ungdomslekene. Hva tenker du om det? Det er fantastisk. Det er første gang å skjerpe meg i finalen da. Gikk ikke så bra i kvaliken, men det gikk bra i finalen. Fortell litt om veien din opp veggen her i dag. Det var bare kvilte på og shake, og så klatret jeg fortest mulig da, så det gikk veldig bra, jeg er fornøyd. Hvor mye betyr det å kunne ta en Norgescup-seier egentlig da? Det betyr veldig mye, jeg har jo trent ganske hardt og jobbet mye for det da, så det betyr mye. Fra gutta så går vi raskt over til jenter, og det er yngre jenter som er i veggen akkurat nå. Edel Lemvik fra Bratte, Rogalands venner, har kommet ganske høyt. Ja, men der var det faktisk slutt for Edel. Men ja, det kom jo et godt stykke opp da, så setter vel kanskje en liten standard her. Ja, Edel endte til slutt på en fjerdeplass i denne konkurransen. Neste jente ut er Ingrid Kinlihagen. Her oppe i samme område da, som Edel Lemvik måtte gi slipp. Ja, Ingrid, hun lå på femteplass etter andre kvalik, så hun hadde muligheter da til å ta en medalje her, men hun får akkurat samme poengsum som Edel Lemvik, og det betyr at hun ryker på samme sted, men det er tiden da som blir avgjørende mellom de to. Kun 10 sekunder da som skilte de to på det punktet. Ja, det betyr at Ingrid, hun tok bronsemedaljen i konkurransen, eller tredjeplassen da. Emma Støver Vollebæk har faktisk kommet seg helt opp, og kjempesterk klatring her av Emma. Ja, dette er imponerende. Hun representerer da Trondheim klatreklubb, og får faktisk 100 poeng i finalen. Det betyr da at hun er helt på toppen. Ja, gått fort også på 3.37 da, mot de to andre som røk litt lenger ned på rett over 4 minutter.
Da er det bare to klatrere igjen, og ettersom Emma tar plassen da i hot seat, så er hun også sikret en medalje i denne konkurransen. Neste klatrer ut, det er Liv Spillum fra Oslo Klatreklubb. Har kommet et lite stykke opp i veggen her etter halvannet minutt, men ser vel ut som hun plundrer litt med dette punktet her. Ja, hun lå på andreplass etter andre kvalik, etter en feilfri første kvalik, så har hun et godt utgangspunkt i denne finalen til å kunne ta seg en medalje i hvert fall i denne Norgescupen, men der blir det for vanskelig dessverre. Nå er det ikke helt opp her da, Liv. Endte til slutt da på en åttendeplass Spillum fra Oslo Klatreklubb, og da har vi kun en klatrer igjen, og det er kanskje den aller, aller største favoritten. Sunniva Øvre Eide fra Grenland Klatreklubb har gjort rent bord både i første og andre kvalik. Sunniva har klatret fort, hun nærmer jo seg det punktet hvor andre og tredjeplassen nå foreløpig på lista hadde brukt rundt 4 minutter til, så det her ser veldig bra ut. Ja, Sunniva, hun er faktisk en av de største talentene som vi har hatt den siste tiden. Er jo ikke gamle jenta heller, og har fremtiden foran seg. Er sterk, og tilsynelatende har hun kontroll. Som sagt da, så lå hun jo på førsteplass etter de to første kvalikene. Kommer nå til det punktet hvor vi så Edel Lemvik og Ingrid Kindlehagen ryke da, men her ser det vel ut å gå relativt greit for Sunniva. Ja, det er kun én jente som har kommet seg helt til toppen, og det er Emma Støver Vollebekk. Hun sitter i hot seat, og hvis Sunniva nå kommer seg til toppen, så vil hun ta seieren. Og det klarer hun der, og det betyr at hun tar sin første nasjonale seier. Sunniva, du stikker av med Norgescupseieren her, og du gjør det som siste jente ut. Hva tenker du om det? Det er veldig kult. Det var veldig spennende. Så det var litt ekstra skummelt når jeg var sist. Fortell litt om veien din opp i veggen. Det var veldig morsomt å klatre. Jeg trodde det skulle egentlig bli litt vanskeligere, for jeg trodde noen av taka var litt dårligere enn det de var, men jeg syntes det var veldig gøy. Hvor mye betyr det å ta en Norgescup-seier? Og det er også ungdomslekene. Hva betyr det? Jeg synes det betyr ganske mye, fordi jeg synes det bare er veldig gøy å være med, og så synes jeg det er veldig gøy å klatre, og det er i hvert fall veldig gøy når man mestrer ting. Hvorfor gratulerer så mye? Tusen takk. Vi gratulerer Sunniva da med sin første nasjonale seier. Og vi har kommet til veis ende i dagens program. I neste program skal vi ta for oss badminton. Da er det junior-NM som står på agendaen med mixed double og single, og vi skal ha finalene der. Blant skytterne våre skal vi ha landsmesterskap i skyting både for rifle og pistol. Og her skal vi også bli kjent med en ganske spennende utøver. Thomas Pelen, han sikter mot Paralympics, og er en skytter da som skytter på lyd. Ja, og i tillegg så skal vi innom basket. Der er det en prestisjetung turnering, 3+3, som møter hverandre. Det var det vi hadde å by på i dag. Vi gleder oss allerede til neste gang. Da gjenstår det bare å takke for oss, og på gjensyn.